Tusen takk for nominasjonen til Innsiktsprisen. Mitt navn er Simen Ringdal, og jeg jobber som dataanalytiker her i Carbon Centric. Og velkommen hit til Rakkestad, og til verdens første fullskala karbonfangstanlegg på avfallsforbrenning. Avfallsforbrenning fungerer på den måten at man samler inn avfall fra nærområdet som kjøres til et anlegg hvor det blir forbrent. Hei, mitt navn er Kenneth Juhl. Jeg er en av grunnleggerne bak Carbon Centric, og jeg er kommersiell direktør i selskapet. I Rakkestad så har vi Norges minste forbrenningsanlegg. Da genererer man varme. Den varmen kan man bruke til å levere fjernvarme til industri og næring i nærheten. Anlegget her slipper ut ca. 10 000 tonn CO2 i den forbrenningsprosessen. Det tilsvarer utslippet til 1300 nordmenn per år. Det er dette utslippet vi jobber med å bli kvitt, og derfor har vi innført karbonfangst her. Jeg er Raymond Forbord. Jeg er prosjektleder til Carbon Centric og har vært prosjektleder for dette anlegget som vi har bygd på Rakkestad. Her tar vi da røygass inn fra forbrenningsanlegget. Vi tar det inn i den største kolonna vår, som er en absorber. Der har vi amin, som vi pumper inn i toppen, mens røygassen går inn i bunnen og går oppover. Amin er et vannløselig stoff som har den kjemiske egenskapen at det binder seg til CO2-molekylene. Aminene går da nedover, mens røygassen går oppover. De her treffer hverandre, og da tar aminene ut CO2-molekylene fra røygassen og detter bunn, mens resten av røygassen går ut av absorberen på toppen. Så flyttes denne aminen, som er full av CO2, inn i en stripperkolonne, hvor den varmes opp og frigjør CO2. Da får vi helt ren CO2 som kan brukes blant annet til matvareproduksjon, eller den kan sendes til lager. Og det er også her hvor dataprosessen fungerer. På anlegget her så er det omtrent 300 sensorer som sender data kontinuerlig om trykk, temperatur, konsentrasjoner og så videre. Disse dataene de lagrer vi her lokalt, men det som er litt mer unikt er at vi også dytter disse dataene opp til skyen. Ja, når vi kjører dette anlegget så ønsker vi å fange så mye CO2 som mulig, og vi ønsker å bruke så lite energi som mulig. Vi bruker skyløsninger som gjør at vi kan se data tilnærmet i sanntid. Hvor mye vi fanger, hvor mye energi vi bruker, og for eksempel hvorfor anlegget stopper opp. Så det at vi har samlet og analysert dataen i en skyløsning gjør at vi kan optimalisere prosessen. Så vi sitter jo med et team som sitter og analyserer dataen for å fange så mye CO2 som mulig ut fra de forutsetningene vi har til hvert gitt tidspunkt. Det er ikke bare fra selve anlegget at vi trenger data for å kunne gjøre jobben vår skikkelig. Hver dag så kommer det en lastebil hit og henter den flytende CO2-en, og den CO2-en den trenger vi å spore fra anlegget helt til sluttkunden. Derfor så har vi laget en app som gjør at lastebilsjåførene kan taste inn hvor mye CO2 de henter, og sånn at vi da kan spore den lastebilen helt til sluttkunden, sånn at vi kan gjøre jobben vår skikkelig. For å kjøre anlegget så optimalt som mulig, så henter vi inn eksterne kilder også. Eksempelvis værdata fra Yr og strømpriser. Og da vet vi når på døgnet det er mest effektivt å kjøre anlegget. Da kan vi også optimalisere anlegget vårt ut fra hva som er mest kostnadsdrivende for oss på det tidspunktet her. Nå har vi jo bygd ett anlegg, men vi skal ha mange flere. Det finnes en rekke utslippspunkt i Norge og Norden som har store CO2-utslipp, og som vi ønsker å fange og lagre CO2 fra. Vi har samlet utslippspunktene ved hjelp av åpne datakilder, slik at vi får et kart som viser de utslippspunktene man har. Vi har også da tilgang på analyseverktøy som lar oss beregne avstand mellom punkter til lager, for å gjøre et overordnet system så effektivt og miljøvennlig som mulig. Et case der vi har hatt behov for å bruke dataanalyse er for å optimalisere hvor mye eksos vi kan hente inn fra forbrenningsanlegget. I utgangspunktet så henter vi inn all eksos, men på de kaldeste dagene så er det en øvre grense på hvor mye vi kan trekke inn. Vi har hentet inn historiske data på temperaturer og trent da opp et nevralt nettverk for å se hvor godt den klarer å predikere de her temperaturene i pipa. Og her ser vi at maskinlæringsalgoritmen treffer veldig bra. Og det er en fin oppmuntring til at maskinlæring det kan virkelig gi oss gevinster i fremtiden. Den dataen her gjør jo at vi på en energieffektiv måte kan få fanget mest mulig CO2. Det gjør jo også at vi kan bygge anleggene på en måte at de kommer raskere i drift, på en måte som gjør at vi kan produsere flere anlegg
bedre anlegg på en kortere tid, som gjør at vi kan nå nullutslippsmålene fortere. Dette er hvordan innsikt gjør klimaarbeid mulig i praksis.